Oppvarmingen i full gang. Hva heter du? Stiller deg. Første gangen, eller? Stilt før. Første gangen. Litt nerver og sånn også? Nei. Bare som å gå på gymmet, dette. Ja, det er bare som å gå til gymmet og trene, dette. Og så ligger du an med skins og dips. Bra for deg. I forhold til det jeg tror jeg kan prestere. Ja. Og roingen? Vi får se. Ok. Den er, det, ser, det er som regel det som folk gruer seg til, det er å ro. Ja, det er så tips. Hvor lenge har du vært på konkurransediet? 7 januar. Ok. Det har gått greit, eller? Det har gått greit? Ja. Det har jeg. Hatt noen utskjelser underveis? Nei. Ingenting? Nei. Flink kar. Var det videre nå til Oslo Grand Prix og Kaliber, eller? Jeg vet ikke. Jeg får se. Starter der, ser hvordan det går. Ja. Lykke til. Takk.